Dette her en Schmidt Traxxos tallerkenspreder. Dette er den minste i serien vår, som passer veldig fint på de småtraktorene her. Jeg synes den ser stor ut, ja. Men hvor mye får du oppi her hvis du fyller den opp? Denne får du 0,8 kubikk i, men den øverste delen her, hvis den tar vekk den, da den helt suveren for den 1740-serien. Ja, så den litt fleksibel i størrelse. Fleksibel i størrelse. Så på denne traktoren, 40 hester, MF 1740, så passer det med den, skal vi si, standardkassa. Helt riktig. Da er det, ja. på en halv kubikk. Ja. Hva kan du bruke den til? Hva kan du strø med denne her? Helt fra plenfrø faktisk, og til så grovt materiale du egentlig vil strø. Kan kjøre salt med den. Ja, det tåler den. Det tåler den, ja. I høyeste grad. På isobuskontrollen her så kan du styre mateskruene, og du kan styre tallerken uavhengig av hverandre, så du kan få den til å gå veldig sakte og mateskruen til å gå enda saktere, så du strør akkurat så mye du vil på en bredde fra ca. 2 meter og ut til 8 meter. Her kan du bestemme også hvor du vil strø den. På den tallerken her, der sitter en liten elektromotor med en sylinder på, så der kan du flytte sideveis fram og tilbake, så hvis du vil kjøre midt i veien og bare strø på høyre sida, så setter du den bare hit til høyre sida, senker farta på den, og så strør langs den kanten du vil. Da kan vi ta for oss teknisk og funksjoner og virkemåter her. Den her er satt opp med et ryggekamera. Det kan være kjekt på trange plasser, sånn som med småtraktorer og i bordeslag og sånne ting, og søppeldunker og sånt, så kan det være kjekt å ha et kamera der. Og så har vi en lampe her med rødt lys, og det røde lyset, det er for å se saltet når det kommer ut, det er hvitt, og hvis du har hvitt lys, så ser du ikke saltet. Men med rødt lys, så ser du i alle fall at saltet sprer seg. Hvis du vil lokke spredebildet ditt veldig smalt, så kan du senke den så langt ned det går, og kjøre så lav hastighet som mulig, og da kan du i realiteten bare strø liten steingang opp til huset ditt, hvor du trenger det. Beina her, det er veldig enkelt, det er dønn manuelt. Selepine ut. Bein ned, og på plass igjen, og selepinnen inn. For å parkere den. Da er det bare å parkere den, da står den dønn rett. Hvis du er ute og kjører midt på natta, og alt stopper og står, det ikke er noe fart i panelet, så kan du kjøre manuelt, bare med hydrauliken. Det kan du styre herfra. Ja. Utover det så har vi jo en liten presssending som kan rulles over. Hvis du parkerer maskinen med masse oppi, som du helst ikke skal gjøre, så må du i alle fall ha noe over den, så den ikke fyller seg med vann i tillegg.